Skal du være med på Birken? Og gjerne ha litt ambisjoner om å kanskje sette pers, eller slå naboen, eller kanskje henge med i eliten. Det er i hvert fall noen ting du bør tenke på forhånd. Her kommer noen tips om hva du bør ha på stell før du drar til Rena på start. Alle som sykler Birkebeineren må sykle med sekk, og den skal veie minst 3,5 kilo fra start til mål, altså hele veien. Men ikke bare det. Sekken har fått det er regler om hva sekken skal inneholde, rett og slett. Og dette er ikke helt sånn, det er ikke helt sånn tåpelig regel at de bare sier at nei, du må ha med dit og datt bare for å være slemme mot oss. Det er rett og slett muligheten, altså hvis du havarerer, faller og slår deg, skader deg på fjellet, så kan det fort bli dårlig vær, du kan bli kald. Og derfor bør sekken inneholde, den skal inneholde, det er påbudt, en jakke, gjerne Gore-Tex. En tilsvarende bukse, vintage bukse. Kan godt være Gore-Tex ennå, men kan også sikkert være noe annet materiale. Du bør ha med deg noe ullundertøy, så du kan få skifte av det du har innerst til noe tørt, så du ikke blir alt for kald. Du skal ha med deg en lue. Du skal ha med deg noe mat. Det står ikke spesifisert nøyaktig hva mat innebærer. Banan, det er mat. Slange, reserveslange. Det må man alltid ha med i et hvert ritt. Du kan gjerne ha med fler. Hvis du sliter med å få sekken til å veie 3,5 kilo, så er det bedre å putte mange slanger oppi der enn å putte sand eller sukker eller ta melposen til mor. Fyll opp med slanger. God pumpe må du ha med. I tillegg er det lurt å ha med seg mobiltelefonen. Kan gjerne ha den slått av, sånn at du ikke bruker opp batteriet før du får bruk for den. Du skal ha med deg verktøy, miniverktøy. Lurt å ha med miniverktøy med kjedekutter, og da er det også lurt å ha med en dertil egnet kjedeskjøtelink. Det er egentlig det som må være i sekken. I tillegg er det selvfølgelig viktig at sekken er relativt god, sånn at du har den på deg hele rittet uten at det blir ubehagelig. Skaff deg en god sekk. Sørg for at den har plass til det du trenger å ha med deg. Og vei den før du drar til Rena, gjerne hjemme ved å stå på badevekta med og uten sekk, så kontrollerer du at den veier 3,5 kilo når den er full. Drikke er selvfølgelig lurt å ha med. Det er dumt å ha oppi sekken. For da drikker du opp den vekta du har med deg underveis. Hvis sekken veier 3,5 kilo med vann, og så drikker du opp vannet, da risikerer du å bli diska i mål. Så heller ha drikke på sykkelen. Gjerne to store flasker. Og drikk godt underveis. Du bør sjekke over sykkelen i god tid før rittet. Passe på at alt funker. Montere opp dekkene slangeløst noen dager i forveien, og være sikker på at det ikke lekker. Pass på at dekktrykket er sånn passe. To bar, 30 PSI og nedover. Ikke noe over det er nødvendig. Gå over skruene, sjekk at kjedet er i godt skikk. Ja, generelt bare pass på at sykkelen er i god stand og gjør det i god tid. Ikke bytt ut masse deler de siste dagene, bare fordi du håper å spare noen gram eller andre ting. Funker sykkelen på trening, så vil den funke i rittet mellom Rena og Lillehammer også. Vi vil også anbefale å beholde dempegaffelen på hvis du har dempegaffel på sykkelen din. Å kjøpe en stiv gaffel og montere det er ikke noe særlig fordel. Altså, man kan tenke at sykkelen blir litt lettere, kanskje den føles litt raskere, men du vil tape tid i svingene, du vil potensielt tape plasseringer mot slutten av rittet hvor det er litt mer slagete. Og det er fryktelig lite å hente på å ha en stiv gaffel kontra en dempegaffel. Spesielt når dempegaffelen har en mulighet for å låses, sånn at du kan stå og trå uten at den husker noen nevneverdige i klatringene. Når du står i Rena, så kan det godt være kaldt. Det er tidlig om morgenen. Du skal over fjellet, du skal over 1000 meter mellom start på Rena og mål på Lillehammer. Værmeldingen, den er grei å sjekke på forhånd, sånn at du vet sånn noenlunde hvordan været er på det høyeste punktet over fjellet.
Det er uansett dumt å tenke at dette er et ritt. Her skal jeg ta på meg kun kortbukse og kortarmet trøye og kjøre meg varm. Blir du kald på veien opp på bakkene, så kan du banne på at du blir altfor kald på veien ned på den andre siden. Så det er greit å ha på seg litt klær. Har du en tynn jakke eller en vindvest, kan det være greit å ha på start. Den klarer du også å ta av i fart, hvis du absolutt må. Løse beinvarmere, tilsvarende, kan være greit. En vid short som dette her, kan være supert å ha på seg under oppvarming. Og så tar du den av deg rett før start, og putter i sekken. Da holder du deg varm og god, helt fram til startskuddet går. For å henge med fra start, så er det viktig å varme opp godt. Noen velger å ha med seg en rulle til start. Det er kanskje den aller beste måten å varme opp på. Sette rulla utenfor bilen, sitte der og bli god og varm, konsentrere seg. Og ja, få kjørt gjennom det man skal. Varme opp en halvtime. Ganske rolig sykling det meste av tiden, men også 2-3 korte, ja, opp til et minutt drag, hvor du kjører på litt opp mot kanskje terskel for å få pulsen litt og bli god og varm. Har du ikke rulle, så gjør du det samme i en stille gate i et boligområde utenfor arena. Ta deg god tid. Bruk en halvtime cirka, og så kom til start i god tid før skuddet går. 10 minutter, kvarter, still opp og vær klar. Ta gjerne på deg de klærne du har i sekken, som du har med deg hvis det skulle komme et uheld. Så holder du deg varm, og så putter du deg tilbake i sekken rett før start. I ukene før rittet, for mange så er Birken årets høydepunkt, så det er klart at det å treffe med toppformen den dagen, det er viktig. Og det er noen fallgruver å gå i der, altså. Du kan velge å tenke at de siste par ukene så må du ta igjen den treningen du ikke fikk gjort i løpet av sommeren. Tren som en idiot i de siste to ukene. Det er dumt. Den andre varianten er jo å tenke at de siste 2-3 ukene er samme, da gjør ikke noe forskjell likevel. Så legger man seg på sofaen, flater helt ut. Aktivitetsnivå 0, her skal vi hvile oss i form. Det er nesten like dumt, kanskje like dumt. Det lure er å trene nærmest som normalt, men dempe på mengden. Trene kortere økter, gjennomføre intervalløkter to uker før, og gjerne helt opp til onsdag, torsdagen før rittet. Kortere, men med kortere intervaller, og kanskje ikke kjøre seg helt stiv torsdagen før, men ha en god, solid intervalløkt tirsdag eller onsdag kan være bra. Og så prøve å få syklet lett, gjerne også dagen før rittet, så du har kjent på sykkelen, så beina er klare, og så du er klar til start. Spise godt. Birkebeinerrittet tar alt fra rett under 3 timer til 4-5 timer, avhengig av hvilken form man er i. Så man forbrenner en del i løpet av rittet, men det er også viktig å ha god energi på start, være kvikk og opplagt, sove godt. Pass på å spise normal mat, altså det du er vant til å spise, og gjerne rikelig med karbohydrater i de to siste dagene før. Under en sjokoladebit. Birkebeinerrittet er på mange måter ganske likt et landeveisritt, ved at du er avhengig av konkurrentene dine for å få en god tid. Du må samarbeide underveis. Og derfor er det ganske viktig å komme seg fort ut, åpne kanskje hardere enn det du egentlig tror du bør, for å komme med en rask gruppe ut av det første terrengpartiet, fram eller ved Skramstadsetra. Herfra så er det viktig å finne seg en gruppe og prøve å få i gang et samarbeid så fort som mulig. Tar du initiativ til samarbeidet, så er det selvfølgelig også viktig at du bidrar i det vi kaller rullekjøringa, ved at det hele tiden veksler på at hvem som ligger foran, sånn at man kan ligge bak og spare litt krefter, legge seg foran igjen, og hele tiden sørge for at gruppa sykler så fort som mulig. Når man da nærmer seg Rosinbakken, den bratteste bakken på løypa, så er kanskje øyeblikket for å tenke på om man skal kjøre fra den gruppa man har ligget sammen med. Men fram til der så er man veldig avhengig av å ha en gruppe for å få opp farta. Synes man gruppa går for sakte, så er det eneste riktige å gjøre er å legge seg bak, legge seg ut, og så kjøre fra så fort man kan, og prøve å komme opp til en ny gruppe. Det koster mye krefter, men det kan være verdt det hvis man klarer det. Klarer man det ikke, så bør man holde seg med den gruppa man har, fram til de siste bakkene opp mot Sjusjøen, og heller prøve å kjøre fra der og inn til mål. Smil og vær glad. Gi oppmuntringer til de man sykler sammen med. Vær blid mot publikum. Takk de som gir deg flaske eller banan på drikkestasjonene. Også prøv å
holde humøret oppe, da kommer du til å sykle fortere selv også, og du kommer til å få mer hjelp fra de du sykler sammen med.